så si mista stemmen. Så det er ikke så lett å prate. Men jeg ville si god morgen, hvis dere hører meg. Dette er en sånn ufrivillig ASMR-vlogg. Det er ikke lett å være forkjøla. Starter vloggen fra senga i dag, fordi for å være helt ærlig, så er det en veldig slø morgen. Jeg har veldig vondt i ansiktet, liksom, på en måte opp her. Så jeg mistenker at kanskje jeg kan ha fått bihulebetennelse, men det jeg skal unnskyld. Vente og se om litt, for det kan bare være rett og slett fordi at jeg er så tett i nesa. Så jeg tenkte jeg skulle vente og se, og så kan det hende jeg må kontakte legen på mandag. Men jeg er litt sånn usikker på om jeg må kontakte legen. For jeg vet ikke om det er noen spesielle medisiner jeg må ta hvis det er bihulebetennelse, eller om det bare må gå over av seg selv. Men jeg merket det litt i går også, fordi at det var mamma som først sa det, fordi at jeg har så vondt, på en måte, i den T-sonen, som vi kan kalle det. Men så merker jeg det ekstra mye hvis jeg bøyer meg fremover, for sånn som hvis jeg skulle liksom plukke om ikke fra gulvet, eller hvis jeg skulle leke med han og bøyde meg fremover, så bare så sprenger det veldig mye mer i ansiktet. Men jeg vet ikke da, som sagt, om det er noen spesielle medisiner som man tar om ferie. Jeg har hatt det før, men jeg husker plutselig ikke om jeg måtte da ta penicillin for det, eller om det er noe spesielt sånn, hva heter det, nesespray eller et eller annet. Men jeg får se om det blir bedre. I dag er det ikke noe sånn kjempegodt, så jeg var oppe og spiste frokost i sted, men da startet jeg ikke vloggen, fordi jeg sovnet igjen, så klokka har blitt 10:30. Nå skal jeg stå opp, og så skal jeg spise litt mer mat. Men det kan nok hende at vloggen i dag blir en smule kjedelig, så at Guro har jo ikke stemme engang. Så det kan hende det blir en litt sånn kjedelig vlogg i løpet av dagen, for jeg vet ikke hvor mye jeg kommer til å gjøre unntatt å prøve å slappe av og bli bedre. Men vi får se. Kan hende jeg føler meg bedre etter hvert utover dagen. Moro å være syk, ja da! Jeg er sikkert ikke den eneste som har det sånn at når man ikke er helt i form, så har man veldig dårlig matlyst. Og det har jeg, så jeg har laget meg bare litt rittkjeks med bry på, i håp om at det i hvert fall skal smake litt godt, og at jeg får lyst til å spise, for at det sliter jeg med i dag, merker jeg. Har også skrudd på lyset på juletreet, og det fikk meg litt i bedre humør, merker jeg. Det kjenner jo meg, og jula, og juletreet. Jeg har til og med hengt opp. Når jeg var sammen med Bettina og Susanna, så fikk vi jo gave. Og da fikk vi en sånn plastikk juletre fylt med sjokolade. Så jeg tatt ut sjokoladen, og så tok jeg en sytråd, og så har jeg hengt den på juletreet, for den synes jeg var utrolig stilig. Og det her er jo en av de tingene jeg kjøpte på Plantasjen, sammen med den Mickey Mouse julepynten. Og den her viser jeg frem her om dagen, for den er 9 år også. Kjøpte jeg på Glassmagasinet. Og den her, og tromma, og soldaten er kjøpt på, jeg er ganske sikker på at butikken heter Lille Interiør her i Moss. Jeg har allerede snakket om det, for vi har nødt til å dra opp her og se på julepynten i år også. Og det her er det som fungerer som stjerna mi da. Jeg har ikke stjerne på toppen av tre, men jeg passer på at det er lys på toppen av tre, og så henger jeg da den julekule her som jeg er ganske sikker på at jeg har fått av Guro en eller annen gang. Jeg har ligget på sofaen i et par timer og slappet av og sovet litt, faktisk. Sitter jeg med morgenkåpa over meg. Jeg har nettopp tatt meg smertestillende, for nå har jeg skikkelig vondt i hodet og i ansiktet, sånn som jeg snakket om i sted. Og så har jeg vondt i halsen. Men så kom jeg på at jeg hadde is i fryseren. Så jeg bruker det som en unnskyldning for å kjøle halsen mitt, så bruker jeg det som en unnskyldning for å låte å spise en is. Ikke at man trenger en unnskyldning i det hele tatt. Jeg
Det er på tide med litt middag. Klokka har blitt 3:30. Jeg fikk meg litt rester fra middagen hos Guro Petter i går, så jeg har et pitabrød her. Og så har jeg varmet kjøttdeigen i mikroen, og så skal jeg ha litt grønnsaker sammen som jeg fikk med litt salat og stæsj fra Guro i går. Og så har jeg noe greier i kjøleskapet som jeg skal fylle det med. Så det blir middagen i dag. Jeg orker ikke å drive og lage noe greier, så det var veldig greit at jeg har fått med meg litt rester fra i går. Formen er ganske mye bedre, og stemmen er tilbake. Jeg har også fått et lite kronmerke her etter Mikkel i dag, sier jeg. Nå skal jeg og Petter sette oss ned og snakke litt jul. Det er snart jul. Mikkel skal være med på julepraten han, naturligvis. Men vi skal planlegge i hvert fall hva vi skal servere. Petter har tatt fram to bøker vi skal bruke. Hellstrøm sin something. Lutefisk, pinnekjøtt og andre bagateller. Og så den store julekokeboka fra gourmetforlaget. Hvor har vi fått den her fra? Husker du? Å ja, det var den her vi fikk. Den her er skrevet blant annet av Christer Behrens. Så den fikk vi til jul av mamma. Så har hun til og med fått at vi har fått den signert. Snasent. Vi sitter fortsatt og planlegger jula, men nå har vi kommet opp med middager og sånn. Så nå skal vi skrive handelliste i den der listedilla juleplanleggeren som jeg kjøpte på Instagram. Men Pia hadde lyst til at vi skulle avslutte litt tidlig i dag, fordi at siden vi ikke er i form noen av oss, så blir det nok tidlig kvelden. Ja. Mikkel tror jeg sa bildet hans, han stoppet i skrittet bare her. Skal jeg smile? Skal jeg ikke? Men uansett, tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Og så ses vi i morgen. Klokka er bare 7:30 eller noe sånt nå. Ja. Jeg skal spise litt kveldsmat, men jeg spurte Guro om vi kunne avslutte litt tidlig i dag, for jeg tror det kommer til å bli tidlig kvelden for meg i dag. Tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en fin lørdag, og at dere får en fin søndag. Og så ses vi i morgen.